God morgen. Oi, det er vel lyst. Klokka er 9:54, og jeg har stått opp før klokka i dag. Jeg har egentlig vært våken siden halv ti. Så jeg har sovet veldig dårlig i natt. Jeg vet ikke helt hvorfor, men jeg har drivet og våkna sånn hver halvtime eller noe sånt nå. Av en eller merkelig grunn så har jeg vært redd for å forsove meg. Og jeg vet ikke hvorfor jeg skulle forsove meg. Så det var litt rart. Og det har ført til at jeg sover litt dårlig. Så jeg er enormt trøtt. Men det får bare gå. Nå skal jeg gå i dusjen. Og få dusja før Guro kom hjem. Vi har også fått melding om at glass i boksen har kommet. Så jeg vet ikke om Guro skal hente dem nå, eller om vi henter dem senere og filmer dem i morgen. I morgen så er det meningen at favorittene våre skal ut, men vi kommer til å filme favorittene våre sammen, for vi har ikke så mye favoritter fra januar. Så derfor så... Ja, nå glemte jeg helt hva jeg skulle si. Jo, vi har ikke så mange favoritter, så derfor så kan vi filme det sammen, og da blir det jo en dag i stedet for to, så da kommer glossyboxen ut enten onsdag eller torsdag. Og så kommer da favoritten ut den andre dagen. Men jeg må gå ut og sjekke postkassa, fordi at Guro, hvis det er noe mer i postkassa som må hentes, så må Guro ha det, og så skal jeg da gå i dusjen. God morgen! Jeg sitter i bilen utenfor hos kjæresten, er på vei hjem. Jeg skal bare opp om postkontoret og hente glossyboksen der, for de har kommet i dag. Yay! Så da får vi hente dem, og så får vi lage den videoen. Vi skal også filme favorittene våre i dag, før Pia begynner på jobb om en og en halv time. To timer begynner om jobb. Så det her går fint. Vi skulle egentlig ha filmet en del videoer i går, men så var vi i Fredrikstad sammen med mamma og sånn, så da rakk vi ikke det. Men det går helt greit. For vi ligger ganske bra med filmet videoer og sånn, så det er ikke noe problem. Vi får det til. Så da får jeg kjøre på postkontoret og hente den glossyboksene, og så ses vi hjemme når jeg er hjemme hos Pia igjen. På vei til Joker, holdt jeg på å si. Jeg vet det styrt sier. På vei til Joker nå, så satt jeg og hørte på Energy-kanalen på radioen. Og så var det da en dame som hadde ringt inn til morgendag, for hun hadde fortalt at hun datet en kjempefin fyr. Men så måtte hun slå opp med henne, fordi han brukte damedeodorant. Og så ble jeg sånn, really? Altså, ikke noe stygt med denne jenta, hun har sine meninger. Men jeg tror aldri jeg hadde fått meg til å dumpe noen på grunn av de brukte damedeodorant. Altså, damedeodoranter, de lukter kjempegodt. Og som han, programlederen, sa, at mannedeodorantene, de klør gjerne, fordi at de er ganske, som han kalte det, sinte. Og damedeodoranter er jo veldig behagelige. De er myke, og de føles godt på huden og sånn, så jeg skjønner på en måte poenget med å bruke det. Så jeg hadde aldri hatt det som en grunn for å slå opp med noen. Skal jeg være helt ærlig. Det skal litt mer til. Før jeg liksom tenker, å nei, kan ikke være sammen med deg. Damedeodorant er ikke en av dem. Men selvfølgelig, hun har sine meninger, jeg har mine meninger, så det er helt klart lov til å være uenig. Jeg bare synes det var litt rart. Og særlig siden hun liksom, hun kalte den liksom for drømmeprinsen og sånn, og da er jeg bare sånn, stakkars, hvorfor kan ikke han være drømmeprinsen, selv om han bruker damedeodorant da? Velkommen hjem. Takk. Du har fått brev fra Sykehuset Østfold i dag. Ok. Onsdag 22.2. så skal du til konsultasjon på plastikkirurgi. Oh my god, 22.2. Det er jo nesten ikke med en gang. Jeg mener at det er nesten ikke med en gang. Jeg mener det er nesten med en gang. Det er det. Oh, holy crappers. Jobb. Det er jo ikke så lenge til, da. Nei. Så nå er det fort gang i ting. Og hjelp. De skal ha enda en sånn! Ja, men legger de ikke den inn i journalen din? Tydeligvis ikke, da. For det er vel samme journal de bruker på alle stedene?
Ja. Vi fikk også pakke fra Makeup Mecca i posten i dag, for de hadde noe mer sånne tilbud der de har sånn tilbud på hele sett. Og da måtte jeg jo slå til. Hvordan kan du få åpne den? Det kan jeg. Jeg digger også når det kommer inn pakkene med noen silkepapir. Det var bra. For det første, det her er et sett med 8 Ultra Matte Lip Popsticks, som jeg tenkte Guro skulle teste ut. Så den her har jeg kjøpt til Guro, for det er et sett som jeg har kjøpt det settet. Det settet her kostet 150 kroner, og så har jeg kjøpt det settet her, det kostet 300 kroner. Det er da 12 av de her, som er Super Matte Lip Cream. Ikke det at dere ser det i det hele tatt. Men jeg kjøpte den fargen her til Guro utenom, fordi at den kostet bare 19 kroner. Pluss at det var en veldig sånn fin farge til Guro, synes jeg. Frokosten er klar. Det er bare den ene melonen som jeg kjøpte i går. Og jeg og Guro skal dele selvfølgelig da, men vi har sånn der liten sånn der melonscoop-ting som får dem ut i helt passe biter. Så nå skal jeg og Guro dele frokost, og så skal vi filme et par videoer, og så må jeg på jobb. Da er jeg hos bestefar. Jeg skal klippe fløtta hans, som han sier. Jeg pleier å klippe håret til bestefar, så da skal vi gjøre det nå. Forstått. Ok, ja, men det er jo fint da. Jeg har aldri sett du har brukt det. Nei. Sikkert uvant for henne, tenker jeg. God ettermiddag. Klokka er snart 4. Jeg skal løpe gjennom dusjen. Jeg har skikkelig mensensmerter. Livet er tøft når du er jente. Jeg har redigert begge videoene jeg og Pia filmet før Pia dro på jobb. Og skal da begynne å laste opp dem mens jeg er i dusjen. Og så skal jeg spise middag hos Petter mens Pia er på jobb. Og så får vi se hva som skjer utover kvelden. Jeg håper i hvert fall at vi skal få gått en tur i dag. Fordi det er kjekt. Deilig å bevege seg litt. Magen har vært litt sånn i dag. Jeg var hos bestefar og klippte den, som dere så. Og da var det liksom... Nei, det var litt sånn... Magen var litt sånn, kjente liksom at det var veldig ubehagelig, og kjente det der stikkinga og sånne ting. Men nå er det bare 6 dager til jeg skal få fiksa på brokket, så da håper jeg at det blir bedre da. Åh, jeg gleder meg. Jeg gleder meg ikke til selve operasjonen selvfølgelig, men jeg gleder meg til akkurat navlebrokket er tatt hånd om. Og så har jeg jo da fått time til plastisk, eller få snakke med plastikkirurgen den 22. februar, og det gikk mye fortere enn det jeg trodde det skulle gjøre, altså. Men jeg er så glad for at det gjør det, fordi da får jeg liksom fortgang i det her, og får ordnet opp i det. Så, yes! Jeg har testet ut en leppestift, og jeg må si at jeg seriøst digger den fargen her. Jeg har kommet litt rørt for det da. Men det var godt. Men jeg likte fargen, det gjorde jeg. Det kommer til å komme swatch-video
med den her, for det er ikke den eneste fargen jeg har, for å si det sånn. En annen ting, har dere fått det med dere? Det har kommet en trailer til for Beauty and the Beast-filmen. For det første, nå er det ikke lenge til den filmen kommer. Den kommer 17. mars, hvis ikke jeg tar helt feil. Dette blir jeg vurdert. Men jeg mener at jeg så at Kina hadde kommentert at det var 17. mars. Og nå har trailer 2 kommet. Det jeg vil si er at nå i den siste traileren så synes jeg de har tatt med veldig mye av på en måte hovedtinga som skjer i filmen. Nå er det ikke en hemmelighet hva Beauty and the Beast handler om. De fleste vet, kjenner historien, vet hva som skjer og sånne ting. Men jeg ble litt overrasket over hvor mye de har inkludert i traileren. Og jeg skulle så gjerne ønske jeg hadde tenkt på det og filmet reaksjonen min når jeg så den. For jeg bare satt og glisa. Så jeg så den til morgenen, for jeg begynte på, og jeg bare, oh my god! Pluss at det er jo John Legend og Ariana Grande som synger den Beauty and the Beast-sangen. Og den får du høre litt av i den nyeste traileren. Og de synger faktisk, for det første stemmene deres passer veldig bra sammen, men de synger den sangen veldig bra, og det liker jeg. For den sangen er jo liksom så utrolig fin. Men Celine Dion skal også ha en sang til filmen, which I like. For hun synger jo den Beauty and the Beast-sangen, jeg husker ikke hvem hun synger den sammen med, men hun til Disney-filmen, så har jo hun sunget den sangen, men hun skal ikke synge samme sang, men hun har en sang til soundtracket. Oi! Det var mye oppdateringer om Beauty and the Beast, men dere vet jo hvor lenge jeg har ventet på den. Jeg vet ikke helt hvorfor jeg står på badet, men jeg bare fant ut at det var bedre lys her enn, for jeg har ikke giddet å skrudd på noe lys i stua, men nå tenkte jeg at jeg skulle avslutte. Fordi at jeg nevnte til morgendag at jeg har sovet veldig dårlig i natt, så jeg er kjempetrøtt, så jeg må bare få godt og lagt meg. Og godt og lagt meg nå som jeg er trøtt, tror jeg er en god idé. Og så må jeg se om jeg kan få tatt av den leppestiften her. Det er en sånn matt ting, så det kan hende det må sminkefjerner til. Psst, det gjør ikke noe. Jeg skal prøve å få filmet noen videoer før jeg begynner på jobb i morgen, for jeg begynner ikke på jobb før 2. En annen ting. Jeg vet ikke om dere husker når vi var på... Vent litt, jeg skal sette meg ned. Jeg vet ikke om dere husker når vi var på Charlottenberg første gangen. Jeg tror det var når vi var der, når vi ble filmet til NRK, som dere ikke visste om. Så fikk vi treffe en som hadde tatt sånn gastric bypass-operasjon, som jobbet på Life... butikken på Charlottenberg kjøpesenter, og hun kom med tips. Hun rådet meg, siden jeg ikke var operert enda, for det var litt sent for Guro var jo allerede operert, men hun ga meg tips om at jeg burde kjøpe et sånt målebånd som det her, og så ta mål, og så på en måte markere med penn da, på liksom for eksempel ta en strek og skrive mage, ta en strek, skrive lår, sånn at jeg har et målebånd som bare er til det, og så ta mål sånn at jeg kan følge med på målet etter hvert som jeg går ned nå etter at jeg har operert. Dette har jeg hatt kjempelenge, jeg tror jeg kjøpte det rett etter at vi hadde vært der, og hun hadde tipset meg om det, men det har bare ligget på badet og ventet. Jeg lurer på om jeg skal prøve å få, ikke jeg må ha hjelp av Guro, så jeg skal ikke gjøre det nå, men jeg lurer på om jeg skal prøve å få gjort det en dag snart. For nå begynner det på en måte å nærme seg ting, og som jeg snakket litt om i går også, nå på en måte, så lenge jeg fortsetter å gå ned og sånne ting, så kommer legen til å sende henvisninger til kirurgen når jeg er der neste gang 16. april. Og jeg har litt lyst at de her skal på en måte, at de målene da skal representere der jeg begynner på en måte. Så jeg har ikke noe lyst til å måle meg etter at jeg har gått på den 1000 kalorier-dietten som jeg må gå på i 3 uker rett før operasjonen. Så derfor så må jeg måle meg snart, så jeg lurer på om jeg skal få Guro til å hjelpe meg med det. Bare sånn at, for da har jeg målet. Og da tror jeg jeg kommer til å måle mage, bryst, armer og lår.
er liksom de, og så lurer jeg på om jeg har lyst til å måle nakken. Fordi at er det en ting jeg gleder meg til, så er det å bli smalere i ansiktet og faktisk få nakke. Hvis dere ser her, så er jeg jo veldig liksom sånn, ja, jeg føler ikke at jeg har noen nakke, så jeg gleder meg til å få nakke, så jeg har litt lyst til å følge med der også, for å være helt ærlig. Nå skal jeg gå og legge meg. Eller ikke legge meg. Jeg må redigere vloggen først. Noe som er litt sånn, for jeg sitter jo i senga, så jeg har egentlig lyst til å bare... Men, skal ikke gjøre det. Skal ikke gjøre det. Jeg har faktisk tatt fram den Mary Kay Oil Free Eye Makeup Remover. Det her er noe vi fikk i et påskeegg av Kine i fjor. Men jeg har litt lyst til å prøve å bruke den. Ikke prøve å bruke den. Det er ikke så vanskelig å bruke den, men jeg har lyst til å begynne å bruke den for å få testet den ut, fordi at Kine skrøt veldig om, og jeg skal innrømme det at jeg hadde egentlig glemt at jeg hadde den helt til jeg gikk gjennom stasjet mitt for å finne en krem som jeg hadde lyst til å gi til Mari. For når hun var her på lørdagen, så sa hun det at hun ikke hadde noe, at hun hadde brukt opp dagkremen sin, og da sa jeg at da hadde jeg en å kunne få, for jeg og Guro har såpass mye liggende at hun kunne få en krem av meg, så hun fikk en sånn Elizabeth Arden-krem. Og da fant jeg den, og da kom jeg på at den har jeg hatt lyst til å prøve en stund. Jeg vet ikke om Guro har vist dere, men vi har et sånt helt fat her med stash som vi skal ha first impression på. Vi får selvfølgelig ikke filme alle sammen på en gang, men... Oppi der så har vi samlet det som vi skal filme first impression på, så bare forbered dere. Dere kommer til å komme en hel haug med first impression etter hvert. Jeg vet heller ikke om Guro har fått vise frem de her. Hun kjøpte to sånne poser som det her. Jeg er ganske sikker på at hun har kjøpt dem på Rusta. Men det hun har tenkt er at vi kan bruke dem til å pakke inn. Altså liksom bruke det til sånne sesongklær. At om vinteren så har vi sommerklærne oppi der. Om sommeren så tar vi også og pakker ned vinterklærne. Sånn at det sparer litt plass i skapet da. For er det en ting vi har funnet ut, så er det at vi har dårlig plass i skapet. Anyway, vi ses i morgen. Ha en flott dag, og så snakkes vi. Mwah!